komme på den. Velkommen ombord, folk. Da vi klare til å dra til Oslo. Vi skal bruke en 50-55 minutter, alt ettersom hvordan trafikken inn til Gardermoen er. Fine flyforhold, helt til vi kommer på andre siden av fjellene og nærmer oss brandområdet. Da begynner det å tette til med litt mer skyer, og ikke noe problem for landing. Jeg ber dere følge godt med på demonstrasjon av sikkerhetsutstyr I kabinen. Ha en trivelig tid. Ladies and gentlemen, a very good afternoon to you all. Welcome on board. This flight is now bound for Oslo. Our flight time this afternoon is estimated to 1 hour. Please ensure that my mobile telephones are selected to flight mode if you do intend to use them throughout the flight. So on behalf of the captain and his crew, we shall have a very pleasant flight. Our car.
anledning til å kjøpe kaldt drikkevare og snacks, og har vi sikt at det er vis eller konfins i stordommen foran dere, så foretrekker vi gjerne betaling med kort hvis mulig. Seatbelt sign has been switched off, but we do recommend for your own safety that you keep your seatbelts fastened throughout the entire flight. And on this flight, you do have the opportunity of purchasing cold beverages as well as snacks and gift items. The prices can be found in the seat pocket in front of you. Thank you. Thank you.
en mellomspesett lykke til oss med for denne gang. Vi ønsker dere alle sammen fortsatt fin lørdag, og en riktig god helg, og på gjensyn. Ladies and gentlemen, welcome to Oslo Airport. Please remain seated with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign has been switched off and until the aircraft has come to a complete standstill. Guarda, mi chiedo parecchio.